Ja. Det der huset langs jernbaneskinnene, ja. Det finnes ikke. Det er korrekt. Det er veldig mange som har trodd at det finnes, men ja. Det er en fiksjon. Ja, nå følger vi den røde tråden. Jeg kjente veldig på at Harry Hole var min røde tråd da. Den som leder meg dypt inn i labyrinten, men som jeg visste og kom til å lede meg ut igjen. Og det var da liksom jeg tenkte, men det er jo labyrinten, det er jo det som er... Labyrinten er på mange måter den perfekte modellen for å forklare Jo Nesbø sine bøker. Fordi at du har en detektiv som er på en måte den røde tråden da, som følger deg gjennom labyrinten. Du må jo inn i midten av labyrinten, så det er jo litt skummelt, for det er jo blindveier, og det er mørke kroker, og det er ting du ikke forstår underveis. Men hvis du følger den røde tråden og holder fast på den, så vil du finne ut hvem som har gjort det, og så vil du komme ut på den andre siden. Det er noe av det som er fascinerende med krimsjangeren, det er at det er den der interaktiviteten mellom leseren og forfatteren som du ikke har i annen litteratur, det at du har gitt en tillatelse til å manipulere leseren intellektuelt, og at du vet at i den leken der sånn, så er en virkning at leseren leser hver eneste setning veldig nøye hvor de tror de kan få spor. Krimforfatteren må jo hele tiden være ett steg foran, og da pøser Jo Nesbø på med informasjon for å gjøre oss flere. Jeg synes det er kjempestas selvfølgelig at Nasjonalbiblioteket har en Harry Hole-utstilling, men samtidig når jeg kommer inn her og tar en kikk på utstillingen, så er jeg klar over at du får på en måte bretta ut noe som jeg inntil nå til en viss grad i hvert fall tenkt at det er en eller annen form for privatsak. Altså, måten jeg jobber på, det ligger konsulentuttalelser her, den type ting. Altså her får du på en måte se hva som skjer på kjøkkenet, mens at det du har lyst til, det er jo bare å presentere en flott anrettet rett. Det er stas, men samtidig det er en viss ambivalens der likevel.